Jeg driver og lærer meg dikken om armmuskulatur. Ja. Så nå jeg så standard, men du skulle ødelegge den for meg. Sånn at du... Små svarte prikker, det stemmer. Oh my god. Jeg sprengte blodet her. Ja. Jeg bare hadde trykk. Jeg prøvde å forklare meg forskjellen på, på hardhet og bløthet. Hardhet, altså. Så ser du rundt her, så er det like hardt. Det et bra referansepunkt ja, ja. På hardhet. Han setter standard. Ja. Så det sprengte blodet her litt på... Ja. Så kan du gå og høre med fatteren om han får til det. Nei. Blir sånn blå. Belgisk blå, blålilla på over hele kroppen nå. Men det tyder bare på at det er bra med trykk og hardhet da. Så jeg hadde noen bilder hjemme her om dagen og da ville kona mi gjerne ha det i sort-hvit, for jeg syntes det så så stygt ut, så da ble det sort-hvit bilder i stedet. Men det er det som må til hvis man skal i form, da må man ha tørrhet, og da blir det hoften om du sprengte blod der. Det er sånn det er en sport der.